I stua på den gamle prestegården på Alstaug står en stol. På setet ligger en enkel beskjed, Vennligst ikke sitt på stolen. Jeg leser på et gammelt kartotekkort fra Historisk museum i Bergen at stolen skal efter tradisjonen ha tilhørt Peter Dass. Flere av gjenstandene som museet har fått inn, skal ha vært eid av dikterpresten, men av og til så er dette kun basert på myter og antagelser. Hvordan kan jeg vite at denne stolen virkelig har tilhørt Petter Dass? Det eneste jeg vet, det er at stolen er i barokk stil, og den er laget rundt år 1700. De fine detaljene sier meg at den en gang har vært eid av en rik person. Som prest på slutten av 1600-tallet var Petter Dass både rik og mektig. Er stolen kanskje kjøpt på en av hans handelsreiser til Bergen? Og hvor er den laget? I arkivet finner jeg kanskje et spor. Flere brev fra ei gammel dame, Signe heter hun, forteller at hennes besteforeldre en gang i siste halvdel av 1800-tallet kjøpte stolen på auksjon på Alstadhaug. De tok den med seg hjem til Øyværet Lånan, flere sjømil sør for Alstadhaug. Etter at Signe sin bestefar døde, så ble stolen hengt opp under låvetaket. En dag kom det noen museumsfolk fra Bergen til den lille øya. En låve på Helgelandskysten var ikke god nok som utstillingssted, så stolen tok de med seg. Mange år seinere så kjente Signe igjen stolen på bildet i en ukebladsreportasje fra Alstadhaug. Da var stolen kommet tilbake til prestegården, nesten 300 år etter at han Petter Dass sjøl bodde der. Stolen fra Signe sitt barndomsminne og Ukeblad-reportasjen er nok den samme. Men har den virkelig vært eid av dikterpresten? Sannheten får vi nok aldri. Men for å signe sin bestefar så må det ha vært stor stas å ro hjem til lånene med det han mente var stolen til sjølveste Petteren.